Steffensen, up in management, er her med Klepp sitt damelag. Og vi har hatt elektrosjokk-fotball i dag. Ja, det stemmer det! Ja, og det ble heftig etter hvert. Skal vi kjøre opp på tredje, eller? Så har vi gjort det. Yes, jeg venter. Ja. Hæ? Åh! Så hvis dere har lyst til å bli støtet en hel ettermiddag, så er det bare å ta kontakt med... Yes, jeg tar den infoen senere, tror jeg det. Yes.